Er du lei av mannen din? Kunne du tenke deg å bli kvitt ham uten å miste ham? Gjør som tusenvis av damer har gjort før deg. Få ham stoppet ut. Det finnes et utvalg av meget bra løsninger. Han kan fremdeles gjøre nytte for seg som et koselig salongbord. Eller hvis du foretrekker og fremdeles har daglig kroppskontakt med ham, hvorfor ikke rett og slett la ham bli din nye kontorstol? Eller kanskje du bare vil beholde ham for pyntens skyld? Din mann har aldri vært mer dekorativ enn dette. Utstopperne, vi tar vare på mannen din hver dag, hele uken.